Hei og velkommen til en ny episode av I Form.no bodybuilding og fitness podcast. Som alltid så innehåller denne podcasten reklame og produktplassering for annonsører, og det kan også forekomme giveaways. Jeg starter med å si takk til mine annonsører som er High Voltage, Gym 2000, Gymspot og Helsegårdsbolaget. Sätter också väldigt stor pris på mina patrons som är med och stöttar podcasten. Tusen tack till er alla. Maj-Lisa, Sveinung, Ola, Espen, Siri, Geir, Anell, Stian, Jeanette, Annie och Raimon. Om du har lyst att vara med och stötta mig i podcasten, går du till patreon.com/andreas_adolfsson. Du som signar upp får en dritkul Gymbros t-skjorte i tillägg till att du också har möjlighet till att lytta till podcasten utan en massa irriterande reklam. Adressen till Patreon finner du i beskrivelsen av podcasten. Hade också varit väldigt god stötte om du har lust att trycka like på videon eller och abonnera på kanalen, och hade också varit till väldigt stor hjälp om du ville ge en rangering av podcasten på antingen Spotify eller iTunes. Så då är jag äntligen igång med dagens helgens första intervju här. Det har varit lite kaotiska tillstånd här. I vart fall jag har med mig Camilla Eilertsen. Hej. Hej. Ja, du är igång och konkurrerar igen. Ja. Det är ju 2 år sedan sist. Ja, det är 3 år, är det inte 3 år? 2019, ja. 2019, 3 år. Faktisk. Ja, det är faktiskt 3 år. Totalt. Ja. Ja. Följde du att nå var det på tid igen, eller? Eller har du på en måte bara utsatt det och... Nej, jag följde det var på tid igen. Egentligen så var väl målet att stilla igen i... Vad blir det? Ja, under när det var lockdown då. Corona, ja. Ja, corona. Första coronan i 2020 eller? Nej. Ja, nej. Jag är lite osäker faktiskt vad jag tänkte. Jag skulle ha en god off-season. Mm. Jag hade väl tänkt ett år off-season tänkte jag. Ja, okej. Okay. Ja. Ja. Och så blev det den första lockdownen, så tänkte jag kanske hösten då istället. Mm. 2021. Men så var allt så osäkert. Och så kände jag att när jag äntligen hade börjat att komma igång med det och bygga, så såg jag ju att det tog längre tid än jag trodde. Mm. Du sa du ville ha en skicklig off-season. Var det något som du på något sätt inte hade haft tidigare eller? Ja. När jag bestämde mig för att stilla i 2018, jag bestämde mig i oktober 2018, och så var jag på scenen i våren 2019. Så det hade ju inte haft någon ordentlig uppkörning till body fitness i det hela tatt. Nej. Det var ju bara ett infall som skedde. Så och så gick jag på höstsäsongen rätt efterpå. Jag körde både vår och höst. Stämmer det? Så jag hade 7 veckor emellan där som jag la mig lite grann upp i kalorier bara för att ja, vedlikeholde. Mm. Och så var det ju ny uppkörning, så det var ju nästan hela året. Ja. Hur syntes du det var att köra 2 säsonger sån efter varandra? Då syns jag det var helt grejt. Du gjorde det? Ja, jag var supermotiverad för jag var inte förnöjd med vår säsongen. Så jag var ju supergira på att när jag skulle komma tillbaka till hösten och så skulle jag ha bättre performance och ja, hela packen skulle vara bättre från våren i vart fall då, så jag fick en god upplevelse. Gjorde ju bra på våren nå, men jag var inte förnöjd med egen prestation då. Det var ting du kände att du kunde gjort bättre. Ja. För då visste jag lite mer vad jag gick till. Ja, inte sant. Så därför så blev det också spännande då jag gick av i 2019. Och törre det att gå en skicklig off-season då. Mm. Det tog lite tid det också. Törre att spisa mat? Ja, törre att spisa mat faktiskt. Vad jag syns det var det vanskeligaste av allt, det att faktiskt törre att gå på kalorierna. Ja, för jag har aldrig gjort det för. Nej. Nej, så jag har alltid fryktat det och törre att spisa och inte förstått helt hur mycket det faktiskt har att säga då. Mm. Jag trodde det att jag spiste mycket när jag kanske låg på 2 500 för exempel, så syns jag det var mycket. Mm. Men i förhållande till bygga och sånt så var inte det mycket. Hur högt låg det nå då på det högsta? Uppe i 5 000. Kødder du? Nei. Hva så for en greie er du det? Nei, ikke noe problem. Ja, jeg sleit litt på slutten da, men... Hvor lenge lå du så høyt? Ja, ganske lenge. 5 000? Så jeg kjørte meg gradvis oppover hele veien, og så har kroppen svart veldig bra. Og jeg har jo matvett, så det går fint. Men bare bra mat, eller oss? Bare bra mat. Men fy fan, det är synd. Fan, det är ju man bygger på liksom 110 kilo, 120 kilo spiser. Ja. Det är helt sjukt. Jag vet det.
Men det funket så. Men det var først når jeg kom opp skikkelig kalorier at det begynte å skje ting. Ja. For min del da. Ja, men ja, det kan jo være veldig individuelt, sant? Ja. Så, yes. Så for jeg følte jo hele tiden med vekta mi også. Mm. Så liksom når den stabiliserte seg eller begynte å droppe litt, så økte jeg maten igjen. Så da kom jeg meg helt opp dit før det begynte å stagnere og begynne å øke. Ja. Hvor langt over konkurransevekt lå du da, cirka? Nei, jeg visste jo ikke. Jo, jeg vet jo det. Jeg har jo finnet ut nå at jeg har vel gått ned 15-16 kilo, tror jeg. Ja, men det så jo ikke sånn nei, ut, skjønner du. Men det er ikke så sånn helt sykt mye uansett. Nei. Det er jo ikke det. Nei. Og jeg, liksom, jeg synes jo ikke, det var så rart, men når jeg var off-season på det største da, så synes jeg jo liksom, nei, det var ikke så ille det her. Nei. Du har jo ikke sixpacken lenger og alt det der, nei. Det var jo helt grei form da. Ja. Og så mens jeg bilder nå, så er det klart at det er jo stor forskjell fra nå. ja. Men alt forandrer seg jo, sant? Ja, ja, ja. Og du ser jo annerledes på deg selv underveis, både den ene og den andre veien. Ja. Men nå, om man ser på resultatet du fikk av denne off-season da, hvor mye tyngre er du nå i konkurranseform enn du var sist? Jeg har nok lagt på meg en 4-5 kilo. Det er mye. Ja. Det er jævlig mye. Det er stor forskjell på fysikken nå kontra 2019. Ja, ikke sant. Så. Er det noen spesielle ting som du har lagt ekstra energi på, eller er det bare all over? Jeg har trent, eller lagt mye energi i beina. Mm. Det er de som liksom... Ja, det er vel det som har vært din ditt svake punkt. Ja, det er det de sa, det var det de sa sist, at jeg måtte ha mye mer bein. Så jeg har brukt mye på det å få opp de, men fortsatt så synes jeg at de henger etter da. Ja. Det tar tid å bygge bein. Det gjør det altså, det gjør det. Men det er jo forskjell fra 2019. Ja. Er du gæren? Så det er gøy, men da blir det også desto mer gøy å se... Når man ser hva en sånn off-season har gjort, da, så kjenner jeg jo på lysten til å se, ok, nå vet jeg dette. Jo tidligere jeg går inn med høyere mengde mat og bra trening, hva kan jeg skape da? Ja. Fordi jeg økte jo faktisk, jeg var kanskje først når lockdown skjedde, at jeg begynte å komme opp og bra med kalorier. Så det er ikke så lenge. Nei. Ikke sant? Det tok tid før jeg kom opp dit. Ja, da brukte du god tid. Mm. Jeg brukte en lang tid. Ja, var det på å klare å spise mye, eller var det på grunn av reverse diet? Liksom? Ja, reverse diet. Ja, ok. Kommer du gjøre det noe annerledes nå, at du øker fortere? Jeg vet ikke. Jeg tenker på en måte, i hvert fall godt, på en måte så er det jo lurt å gjøre det. Mm. Samtidig så har jeg litt lyst til å ha sommerformen. Det må jeg ærlig si. Så jeg har ikke helt bestemt meg. Ja, i hvert fall nå når det blir varmt og deilig i vær, ikke sant? Det er akkurat det. Så vi får se litt. Jeg har fått beskjed om at jeg må ikke begynne å tenke på off-season enda. Vi er ikke ferdige enda. Så jeg prøver å la det ligge litt da. Mm. Ja, det kan jo fort bli flere konkurranser. Jeg håper jo da. Det er EM du håper på? Ja, det er hovedmålet. For det er ikke noen andre innplanerte? Nei. Nei. Nå hadde jeg jo Sverige, også Sandefjord, også denne. Og så har hovedmålet hele tiden vært å håpe på et uttak til EM. Ja. Ja, du har vært i... Ja, du var med i VM, stemmer det. Ja, vi kan snakke litt om Sverige. Du var der for, hvor lenge siden nå? 4 uker? 3-4 uker siden? Ja, det må bli noe sånt, ja. Det, 26. mars. Ja, det er nesten, ja, nesten en måned siden. Ja. Du hadde, var det en førsteplass og en andreplass? Ja. Ja, stemmer. Det var du vant masterklassen? Ja. Og så kom jeg på andre senior pluss 163. Ja. Men med... Og så etterpå at det var likt poengsum da. Det var det? Ja. Så det var litt morsomt å se. Ikke sant. Men likevel, det er litt kjipt da. Ja, det er dritkjipt. Ja, det er helt likt. Og så hadde hun da en førsteplass mer enn deg eller noe sånt da. Ja, jeg vet ikke hva det var som skilte da, faktisk. Ha. Aner ikke. Så det får jeg nok ikke svare på. Nei. Men det som var bra med svaret er at jeg hadde min aller beste opplevelse noen gang på scenen. For det første så satt formen var helt sinnssyk. Mm. Ja, så bildet. Ja, trappet alt. Mm. Og følelsen var helt sånn majestetisk. Og så var det selve opplevelsen. Jeg var så til stede. Jeg hadde det så gøy. Og aldri hatt en sånn ro som jeg hadde på scenen da. Jeg bare koste meg.
Vad gjorde du något annorledes eller? Nej, eller vet jag var du vad som kan ha gjort? Jag var på ett annat ställe mentalt tror jag. Jag var väldigt klar och jag vet inte. Det bara klaffade den dagen för ja, allt. Så det nej, det var väldigt en god upplevelse. En väldigt god upplevelse. Mm. Och Sandefjord? Det var inte så god upplevelse. Men, på grund av placering eller på grund av andra ting? Egentligen så var hela dagen var lite fel för mig. Det var ting stämte inte. Jag fick inte tryck i kroppen. Jag kände mig inte fin den dagen. Du vet ju också när det mentala spelar in sånt. Det var liksom ingenting som var på G för jag skulle på. Men så fick jag ett lite sån breakdown för jag skulle på så 5 minuter för. Så ja, det var timing. Ja, det var skikligt bra timing, men så tänkte jag när jag stod bak där att jag måste bara gunna på med det jag har. Så jag gjorde det. Så allt i allt så gick det ju bra till trots för hur det upplevdes då. Mm. Men jag hoppas ju nu att jag kan få den samma upplevelsen som i Sverige eller ändå bättre faktiskt. Ja, för det har väl också eller det är ju tvivel om att det har mycket att se på hur det faktiskt ser ut på scenen. Din utstråling, ja, är inte sant. Och jag var ingen eller det var många som sa till mig att de hade inte sett det. Men när jag ser det i efterkant så ser jag det. Ja. Och så kände jag det ju. Ja. Och det kan ju vara de små tingena som som gör. Jag vet ju vad så hur mycket psyket spelar in och hur ting stämmer och det är bara sånt där. Mm. Men ja. Vad blev det? Var det andra plats det blev sen? Ja. Nå, du är färdig registrerat nu. Ja. Inte sant? Ja. Och hur många blir det i klassen, vet du? Jag vet inte. Är det master du ska gå eller är det? Jag ska gå både senior och master. Oh, ja, du kan gå i två, ja. Yes. Det är gøy. Ja, det är gøy. Ja, det är kjempegøy. För det virker som det är ganska bra med både och många bra både fitness center. Det är sinnessjukt bra. Ja, det bästa än det varit på många år. Det är väldigt bra nivå. Det är så det är morsomt. Och det är imponerande att se det i fysiken också. Jag syns jag är väldigt bra. Denne uppkörningen har den gått, vad ska jag säga, lätt är det ju aldrig, men var det som samma som sist gång eller har det gått lättare eller gjort ting annorlunda? Nej, det har varit annorlunda. Jag har ju ligget mycket högre på kalorier. På grund av att du låg högre i utgångspunkten. Ja. Var mycket högre? Ja, i hvert fall 1200 kalorier høyere. Oh my god, det er mye. Ja, det er natt og dag. Og jeg lå på det lenge. Ikke sant? Jeg kunne holde meg høyt veldig lenge. Og det har jo masse å si, så jeg har jo hatt veldig gode økter. Og selv om jeg klart jeg har vært sulten og sånn, for det blir jeg jo. Ja, for det blir jo et underskudd på meg også. Ja. Men jeg har jo hatt jeg har vært sterk og holdt øktene bra lenge. Det er først nå på slutten jeg merker at jeg styrken och sånt har gått väsentligt ner då. Ja. Där när du träffar den sista fettprocenten när du kommer där märker det gott nu. Men det är ju sånt det ska vara. Ja. Hvis ikke hadde vært sånn, så hadde jeg ikke vært i form. Nei. Men har du några sista ukene har det varit sånt att du har varit helt i källaren eller går det grejt liksom? Nej. Spør mannen din. Ja. Nej, det har gått grejt, men det är klart jag blir sånn plötsligt tom och blir väldigt stille då och det er jo dager som er litt tøffere enn andre. Det er jo ikke noe å legge skjul på det. Nei. Men jeg skal nok ikke klage. Jeg har nok hatt det bra i forhold til mange, tror jeg. Mm. Og så har jeg jo hatt siste tiden også hver søndag kunne spise så mye jeg vil. Hele dagen? Ja. Ja, det er det. Det hjelper jo enormt på det mentale. Ja. Bare det å... Ja, jeg har jo selv alltid kjørt sånn, ikke sant? Og bare det å ha den dagen og glede seg til, det gjør at uken er ikke noe problem. Nei. Eller, det er tøft, men det... Så länge du har den och glädjer dig så är det nullstress. Jag tycker det är så deilig att få det där mentala vilan, det att släppa hodet lite ner. Ja. För att du är så på hela uka och nettopp. Jag tror det för min del så har det varit nyckeln och det var det sist då jag gjorde då. Mm. Och det funkar väldigt bra. Ja. Nej, samma här. Bara att slippa och väga maten och skriva ner och tälla och hit och dit. Ja, och få låta bli mätt då. Yes. Och fan har du lust att spisa dig mätt på brödskivor och med brunost så gör du det, ikke sant? Yes. Och det är så digg. Och det är så deilig. Ja. Man blir så lycklig. Men jag tror det också är med på att ge det extra gire då och så tror jag det är bra för kroppen. Mm. Så länge man är i rute och sån och det är därför är grejt att börja tidsnok. Ja. Jag vill hellre det än att måste stressa. Hur lång tid för började du nå? Jag tror jag började i november, slutet av november. Okay, du började så pass. Mm.
Jeg begynte nok litt tidligere enn jeg trengte, ja. Men jeg ville, jeg følte at det, nå er ting annerledes, så jeg ville ha kontroll. Ja, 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 men heller begynne litt for tidlig, ja. Og heller være klar noen uker. Kunne kruse det inn, liksom. Yes. Og det har jeg jo kunnet, og ligger jo høyt mot slutten, og, ja. Ja. Så det er greit. Ja, hvordan har du gjort noe mellom konkurransene? Har du på en måte, fortsetter du å diete og prøver å bli enda hardere, eller på en måte har du gått opp på kaloriene og bare holder formen? Nei, jeg har, ja, vi har prøvd en litt annen metode, så jeg har kjørt tømmeuke, okay. Og så har jeg kjørt fylleuke, fordi at sist, det som var problemet i 2019 var at vi klarte ikke å fylle opp nok, fordi at kroppen min reagerer veldig tregt. Ja. Så nå måtte vi prøve noe annet, og det funket veldig bra til Sverige. Klarte tydeligvis ikke å få inn nok til Sandefjord, så, men nå tror jeg vi treffer veldig bra. Hvor mange dager fyller du da? Eller når du begynner å fylle? Fra mandagen. Fra mandag? Ja. Herregud. Ja. Hvor høyt på karben ligger du da? Oi, det husker jeg ikke. Men det er ganske høyt. Det er sånn kos i hvert fall. Ja. Ja. Jeg er glad i karb, jeg da. Ja, ja. Jeg kjenner det om du klarer å trykke inn på 5000. Det blir noen riskaker og litt av hvert, gitt. Ja, ja. Skal du på scenen i morgen eller på søndag? På søndag. På søndag. Ja. Og nerver nå, eller er du bare helt avslappet? Du, jeg er veldig spent. Jeg sto nede i køen her nå og kjente seg det. Jeg kjenner på nervene. Men det skal være sånn. Men nå når man ser då på de plasseringar du har haft, du vant overallen på NM i 2019, ikke sant? Du vant nå en klass i Sverige, du fick en andra plats, fick andra plats förra i Sandefjord, så du är ju en av the top dogs, som man säger. Føler du att det ger dig mer press, eller lägger du själv mer press på dig själv att du må prestera bra nå? Jeg legger generelt väldigt mycket press på mig själv. Jag har enormt höga krav. Uansett liksom. Uansett. Ja. Og det er nesten kanskje litt for mye, for det blir jo, jeg har måttet jobbe nå med at jeg skal ha det gøy, og at jeg gjør dette, jeg vet jo hvorfor jeg gjør dette fordi det er gøy, og fordi at jeg har den lidenskapen jeg har for sporten. Jeg elsker jo det her, så jeg må liksom minne meg selv på det, fordi med en gang jeg begynner å bli resultatorientert, så mister jeg jo den gleden, og det blir det stresset. Ja. Så det har jeg jobbet veldig med nå da. Så det skal bli en god opplevelse, men ja, nei. Men er du vinnerskalle, så er du vinnerskalle, ja, ja, ja. Og da er det jo toppen som gjelder, ja, uansett. Selvfølgelig. Det er ikke en vits å si noe annet. Nei, gjør det ikke. Man gjør det jo for moroskyld, da, men når man legger så mye... Du legger så mye, da. Yes, nettopp. Ikke sant, som jeg sa til samboeren min også, at jeg har jobbet hver dag, ja. Siden jeg gikk av scenen i 2019. Hver eneste dag. Mm. På et eller annet vis. Ja. Og da, ja, da betyr det veldig mye. Det gjør det. Det gjør det. Ja, ja, vi får håpe for både din skyld og hans skyld, tenker jeg. At det går bra. Ja, i hvert fall håper jeg at jeg får prestere mitt beste. Og at jeg koser meg. Og mer enn det får jeg ikke gjort, for resultatet kan jeg ikke styre. Nei. Så lenge det, da har jeg sagt at da... Da er jeg fornøyd. Ja. Det var nettopp det jeg skulle spørre. Liksom, plassering får man ikke gjort noe med, for du får ikke gjort noe med de andre, men så lenge du vet at du har gjort det du kunne, både i, under oppkjøring og det du presterer på scenen, så mer får du liksom ikke gjort. Nei, det er det jeg tenker også. Nei. Så vet jeg jo mine svakheter og sånn, og det får jeg ikke forbedret på 2 uker eller 4 uker. Nei. Så det må jeg jo ta i en off-season igjen, men jeg skal i hvert fall kunne vise det jeg har klart å... skapet, og så skal jeg være stolt av det. Ja, ja, det skal du absolutt være. Det skal bli veldig spennende å se. Just bodyfitness er en av de klasser som jeg gleder meg til å se nå i helgen. Ja, nei, det blir veldig morsomt å stå der med så mange som er så bra og så flotte og fine folk, og jeg gleder meg veldig til det. Mm, det kjenner jeg. Hva blir det nå i kveld da? Det blir masse karb? Ja, ja, det blir det, så blir det enda mer i morgen. Ikke noen trening eller noe sånt nå? Nei, nå er det bare å slappe av og... Ja, nå er det bare å roe ned. Jeg glemte forresten å spørre, har du kjørt noe KSL med cardio? Ja, det har jeg. Jeg har kjørt litt intervaller og trappemaskin. Intervaller faktisk? Mm, løpeintervaller. Ja? Ja, det gjorde jeg sist også. Og sen, hvordan ser de ut da? Jeg kjører 30 sekunder på, 20 sekunder av. På melle eller? Ja, på melle. Ja. Jeg synes det er greist å styre det der. Ja. Og hvor lenge du tar? Da kjører jeg 10 minutter. Så det blir ikke sånn sykt lenge. Men det,
Nej, nej, inte sant. Och det följer som det går mycket fortare. Ja. När du och löper intervall. Det är intensivt och det funkar väldigt bra på benen mina i vart fall. Så. Mm. Ja, jag har lite sansen för det. Ja, kul. Alltså lika den där känslan av att du jobbar för målet. Ja, du, ja, inte sant. Det ska vara lite hårt. Det ska jag det. Nej, men super, Camilla. Du får ha ett stort lycka till. Tusen tack. Så pratar vi. Ja. Tränger du kvalitetsprodukter, knallbra service och tjapp levering? Då är Gymspot städer för dig. De har fysisk butik i Exhibition i Bergen och sänder över hela Norge via nettsidan gymspot.no. De har stort utval av protein, PVO, alternativ mat, aminosyror, träningsutstyr och träningskläder. Och vid spörsmål kan du kontakta dem via gymspot.no på Instagram. Det är nya tillbud varje uke och måne, så följ med. Med kodordet Gymbros får du 10% rabatt på alla varor undantaget märkevaran SPD. Och i april månad får du också med en Hercules PVO vid alla köp över 699 kronor. Alltså 10% rabatt när du brukar kodordet Gymbros hos Gymspot. Är du en av alla oss som drar på Harrytur till svenska gränsen och Svinesund för att köpa billig mat och kosttillskudd? Nästa gång du drar så bör du absolut ta turen inom hälsokostbolaget vid gamla veteranen på Svinesund. Med svenska priser får du där köpt allt du tränger av kosttillskudd, träningskläder, hudvårdsprodukter och hälsokost. Med ett stort och brett sortiment finner du alltid det du är på jakt efter, och när man toppar det med kunnig personal, personlig service och urslåliga priser så blir du alltid en meget förnöjd kunde. Hälsokostbolaget lagerförer många anerkända varor och märker, och i hela april månad får du med en äske Bearbells proteinbarer på köpet när du handlar för 1500 kronor eller mer och uppger kodordet Gymbros. Alltså, om du uppger kodordet Gymbros när du handlar för 1500 kronor eller mer, så får du med en äske Bearbells proteinbarer hos hälsokostbolaget. Gym 2000 är leverantör av allt du kan önska till ditt träningsrum eller gym. Som förhandlar av Panatta med egen produktion i Vikersund och många lagervaror så kan de leverera allt du tränger. Nätbutiken gym2000.no är alltid öppen, och brukar du kodordet Gymbros får du gratis frakt på alla order över 300 kronor. Alltså kodordet Gymbros ger dig gratis frakt på alla order över 300 kronor hos gym2000.no. Nu har jag i vart fall med mig June Hagen. Ja, hej. Välkommen. Du ställer i Bikini Fitness. Stämmer. Debutant. Du är debutant, ja, första gången. Var du med i Sandefjord? Jag var med i Sandefjord, ja. Det var så, första gången på scenen. Hvordan var det då? Det var väldigt, väldigt gøy. Det gav absolut mer smak. Det var liksom bättre än du hade vågat turt att hoppa på? Ja, för jag var väldigt rädd för att jag skulle bli väldigt, väldigt nervös. Men när jag gick ut på scenen så grejde jag på en måte att bara släppa det och bara smile och verkligen ha det gøy. Okay. Så det gick bättre än förväntat, sånt sett. Så gøy. Ja. Når kom lysten til å konkurrere? Er det noe du har gått og tenkt på lenge? Ja, begynte jo å se litt på de her bikini-jentene for noen år siden da. Men det var nok først for halvandet år siden at jeg på en måte bestemte meg for at det her ville jeg gjøre. Mm. Så da kontaktet jeg jo Monica og Kenneth Foss i toppform for, ja, det er vel snart 1,5 år siden. Mm. 14-15 måneder siden. Så jeg jobbet mot det. Ja. Mm. Men för det, eller då när du började se på bikinijenter och allt detta för några år sedan. Mm. Du tränade själv styrketräning då, regnade med? Ja, ja. Gjorde det, men joggade väldigt mycket. Oh, ja, okej. Okay. Du var sån skicklig löpjente. Var det. Och nå då, löper du nog nå? Nej. Nej. Ingenting. Ingenting. Okej. Okay. Då som sagt när du kontaktade Toppform, blev det någon förändringar då i hvordan du trente, hvordan du spiste, sånne ting? Ja, det ble det. Det ble jo slutt på cardio, så å si. Det ble ikke noe mer joggeturer. Jeg har jo hund da, så jeg går fremdeles veldig mye tur.
så ble jo styrketreningen lagt opp litt annerledes, og så ble det jo, som sikkert for veldig mange jenter, mye mer mat enn hva man egentlig trodde at man trengte. Var det vanskelig? Nei, faktisk ikke. Det var ikke det, nei. Ok. Det var ikke det. Og selve dieten da, hvordan var det? Var det, for jeg regner meg, det var første gangen du gikk på en konkurransediet. Ikke gjort noe lignende tidligere? Aldri. Det gikk veldig fint, fordi at jeg har vært på matplan fra Kenneth en god stund nå, så vi har på en måte jobbet imot konkurransedieten, sånn at jeg har liksom vært vant med food prep, vært vant med matboksa, bygd opp kalorier for å så kunne ha en grei oppkjøring da. Så det har gått veldig, veldig bra. Og det har liksom gått smertefritt hele dieten nå? Til og med på slutten? Ja, eller? Hanger det litt sånn på slutten nå, litt sliten. Du er det? Ja, jeg er selvfølgelig det, men det har gått bedre enn hva det har vært. Men jeg har jo vært veldig forberedt på at det er tungt, og at mange blir veldig, veldig, veldig sliten. Så jeg tror det å ha en bra coach, og at du er forberedt på hva som kommer, det har mye å si. Så nei, jeg er veldig positivt overrasket av oppkjøringen. Ikke skremt, hvertfall. Nei, men det er bra. Det er veldig bra. Og konkurransen går mer smak, så da regner jeg med at nå når du er ferdig for denne sesongen, så blir det så kommer det bli flere sesonger. Ja, det blir nok flere sesonger, men jeg tror det blir nok en litt lang off-season, tror jeg. Og så satser på å komme tilbake litt større og sterkere. Nå etter konkurranse, er det noe du har tenkt mye på, hvordan overgangen fra det her oppkjøringsperioden til off-season-perioden blir? Nei, jeg har vel egentlig ikke, altså, reverse diet, gleder meg til å få litt trøkk på trening igjen, men det blir jo veldig fort tilbake til hverdagen og strukturen, fordi jeg er jo allerede vant med matboksa, så jeg kjører egentlig ganske likt, bare det blir mer volym, mer mat, hardere trening. Ja, ikke sant. Det er egentlig det som er den store forskjellen, eller lille forskjellen, du spiser bare mer mat, men det er jo det er det samme, mellom mindre. Ikke sant? Det er det. Hvordan gikk det i Sandefjord forresten? Sandefjord ble det en sjetteplass på meg. Yeah. Ja. Stilte i minus 1,66. Ja, og det er en rimelig stor klasse, regner jeg med. Nei, vi var bare 6 i klassen. Okay. Så det var rett. Jeg fikk gå i walken da. Ja, ikke sant? Fornøyd med det. Det med posering, har det vært, og bare det å gå på høy her, da, er det noe du gjør mye til vanlig, eller var det noe som var helt nytt? Er du mer sånn joggesko-jente? Jeg driver på med pole dance i tillegg, så jeg vant med heels. Ja, vent nå, jeg har nå sett en masse... Ja, stemmer det. Stemmer det. Stemmer det. Men det er bare hobby. Det er en form for trening. Veldig gøy. Ikke noe du konkurrerer i, eller? Nei, det er det ikke. Det er bare for gøy. Bare for gøy. Så hele er vant med å gå i, men det er noe helt annet når du får på akkurat den der fitness-skoen, og du ikke har noe støtte rundt ankelen, og det er jo ganske brå, høy her. Ja, det ser helt jævlig ut, spør du meg. Jeg er glad jeg slipper det. Så jeg måtte absolutt øve masse, fremdeles masse jeg må øve på. Så, ja. Hvor ofte øver du på det da, bare å gå i skoene? Åh, det er nesten hver dag. Åh, at jeg har dem på meg hver dag, i hvert fall nå i oppkjøringen, ja. såpass, ja. Og poseringstrening, hver dag det også, mer eller mindre? Ja, nesten, i hvert fall nå siste uken, da har det vært skikkelig fokus, det har det. Og så har vi jo ukentlige teamsamlinger. Ja, ikke sant. Det er det. Forventninger nå til helgen da? Er det mange i klassen din, vet du det eller? Jeg tror vi er 10, det skal i hvert fall være forbedømming. Jeg er fremdeles i minus 1,66, så vi er flere i klassen nå da, så nå blir det med forbedømming. Nå blir det skikkelig konkurranse. Ja, så nå skal jeg bare gå på scenen og kose meg, og så prøve å vise hva jeg har jobbet med poseringen fra Sandefjord da. Ja, var det noe du følte at du kunne forbedre? Jeg kunne ha roet meg litt ned. Åja, litt sånn små stresser, små gira. Nei, det ble litt sånn overtenning. Så det ble litt sånn rushet kanskje litt, spesielt i eye-walken, fordi at man blir jo litt sånn full av adrenalin når man første gang går på scenen. Jeg vet hva som det er. Så prøv å roe litt ned, senke skuldrene litt og nyte det. Nå håper du får kjøre eye-walken her også da. Jeg håper det. Det håper jeg virkelig. Det er målet. Finaleplass i målet. Ja. Kjempe. Og nå skal du få litt farge på kroppen, kjente jeg som? Ja, jeg er ganske blek. Nei, men super, June. Du får masse lykke til. Tusen takk. Snakkes vi.